Jag behöver inte säga så mycket, jag ska bara visa. Detta är mängden vätska i min urinblåsa när jag fick 0,87. Sanna, varsågod. Velkommen til rettssak. Da kan alle reise seg for dommerne. Velkommen. Vi er sammen her i dag. Molins mot Rosenborg angående en pissebot i går. Enkel og grei gjennomgang her. Først vil retten ta imot Hansen, altså André Hansen, aktoratet. For å fremlegge botkassa ved Even Hovland sin sak angående en pissemåling i går. Ærede dommere, kjære medspillere. Innledningsvis så vil aktoratet dessverre gå litt utenfor sakens ramme og påpeke at tiltalte og hans forsvarer dessverre har satt retten i forakt ved å komme kledd sånn som de gjør. Men vi ber innstendig over dommerne om ikke legge vekt på det med domfellelse. Det er slik at den tiltalte Guillermo Federico Molins Palmeiro, født 26. september 1988, avla tirsdag 3. august tisseprøve, hvor prøven viste en verdi som etter gjeldende regelverk sanksjoneres med bot, tilsvarende den verdi prøven viser. For ordens skyld så nevnes det at prøvesvar i intervallet 0-59 i utgangspunktet regnes som strafferie, og det motsatte ved prøvesvar i intervallet 60 og oppover. Tiltalte skal ha levert tisseprøve hvor verdien var 870. Videre vil aktoratet slå fast at innkallingen til tisseprøve oppfyller alle formelle krav. Tiltalte ble trukket ut ved bruk av godkjent apparat. Innkallingen ble filmet, og det tiltalte ble informert gjennom meldingstjenesten også. Avslutningsvis i dette innledningsforedraget så vil aktoratet poengtere at tiltalte Molins har bevisbyrden, ettersom det i dette rettssystemet er den som påstår noe, som må bevise at påstanden faktisk er sann. Takk. Da vil retten be opp Guillermo Molins. Nei, jeg er ferdig. Jeg behøver ikke si så mye, jeg skal bare vise. Vil du messa igjennom det? Nei, visa gjør det, visa. Dette er mengden vätska i min urinblåsa. När jag fick 0,87. Det är bara det jag vill säga. Tack! Förlåt om vi står där som bevis. Sverige, du får alltid fortälla sannheten i förhåll till RBK sitt verdigrundlag. Ja. Edvard, god dagens. God dagens. Såg du mig dricka en otrolig mängd vatten igår innan träning? I hvert fall en mängd där så jag drick. Minst tre sådana. Ja, det var bara det. Edvard, vi har noen spørsmål også. Men er det, nå er jo ikke du noen, selvfølgelig noen professor på ekspertise på dette området, men nå er det jo sånn at det er vel ikke veldig avgjørende hva du drikker det siste kvarteret før en tisseprøve? Det handler mye om dagene før også, ja.
Har du observert Pavel Skripala levere negativ tisseprøve her? Och test 16. Och test Pavel Skripala har ingenting med detta att göra. Ja. Okay. Har du sett och observerat att Jens Pavel Skripala har levererat fel alltså negativ tisseprøve 16:30? Alltså med en anledning där vi trete sent på eftermiddagen Pavel blev trukket ut vid godkänt apparat och levererade negativ tisseprøve. Det har skett. Mm. Väldigt negativt. Antar du då att Pavel Skripala inte har druckit något i löpet av den dagen? Det är dagen för och den dagen har han druckit för lite. Tack. Det var. Nej. Det gick inte väldigt. Är du på alltid säga sanningen I förhåll till RBK sitt värdegrundlag? Ja. Jag börjar. Varsågod. Alexander, du har gjort många kisttest. Känner du att du gjort fler än vad många andra har gjort? Känner du att du har fått betala för mycket? Ja, helt enkelt. Och känner du att ditt namn kommer upp oftare än andras namn? Ja. Till exempel Erlend Reitan. Ja. Ja, det var bara det. Ja. Akkurat det, ja. Alexander Banovitetti. Er det slik at du blir trukket ut flere enn, hva skal jeg si, flere ganger enn andre her? Nettopp fordi at du stryker flere ganger enn andre? Og så når jeg kom hit, så har jeg ikke fått noen bok om regler om at jeg kan bli trukket flere ganger hvis du stryker testen din. Så... Jeg er ikke helt enig i det spørsmålet. Okay. Så var det ønsket fra forsvar her med at forsvarsadvokat skulle selge? Ja, vi vil tøppe Guillermo. Det är lite utanför protokoll, men det går inte. Det får gå. Ja. Okej, Guillermo. Ja. Igår när du hade druckit så mycket, och vi hade flera vittnen som såg att du hade druckit mycket, och sökte du in på toaletten, tog kisstestet, ja. Gav det till Even, såg du Even bokstavligen och fysiskt, hälla i det, och fick du se ditt resultat? Eller fick du bara höra? Jag fick inte säga någonting. Så du går bara på hans ord? Ja. Litar på hans ord? Nej. Nej. Tack. Oj, oj, oj. Mr. Molins här så snill. Jag står med. Du säger att du inte fick se Even Hovland genomföra denna tisseprøven. Mm. Är det för att du inte hade tid och anledning själv? Och så inte fråga. Ja, alltså var det slik att Even Hovland bad dig ta ut av rummet? Slik att han kunde genomföra tisseprøven på egen hånd? Så egentligen så då påvilar det dig själv? Han har aldrig visat mig. Nej, men är det för dig? Jag må omfølge meg. Er det fordi at du selv velger å tre ut av rommet, eller blir du bedt om å forlate rommet av Even Hovland? Nei, jeg er alene selv. Ja, takk. Takk, takk. Sverger du på alltid å fortelle sannheten I forhold til RBK sitt verdigrunnlag? Ja. Mikkel Konradsen Seid. Ja. Er det slik at du, hva skal vi si, I Banors sko da, og har blitt trukket ut til å gjennomføre tisseprøven en rekke antatt ganger. Beklager, Banors. I Banors, Alexander Tett I Banors sko, har du også blitt utsatt for en rekke tisseprøver I din tid her? Ja. Hvorfor? Nei, noen ganger blir jeg trukket ut på grunn av snurringen. Altså det godkjente apparatet? Ja, og det skjer ofte, I min mening, og noen gang fordi jeg har feilet. For da blir man trukket ut på nytt hvis man feiler. Ja, som For å vise da at man faktisk kan stå dagen derpå. Og da tatt lærdom. Ja. Du har vært kritisk da til at du har blitt trukket ut. Har du vært kritisk til måten testen blir gjennomført på? Det ikke jeg snakket om før. Nei, altså, jeg bare spør, ja. Har du... Nei. Så du har først og fremst vært kritisk til at du rett og slett ble trukket ut, da? Ja. Ja. Hva får du beskjed om her, av den andre parten? Drikke mer. Er det noe du vil anbefale til tiltalte? For test, han ingen vattenekspert. For å kunne bestå... Han ingen vattenekspert, for test.
Han bør ikke se hva jeg skal drikke. Til under vanlige omstendigheter, men når jeg ser den bøtta vann der, så det er mer enn jeg flere. Jo, men du som har blitt utsatt for så mange tester da, og beviselig har begynt å bestå, drikker du 3 liter vann i kvarter før tisseprøven? Eller har du begynt å drikke fra dagen i forveien? Ja, det er en del av begge. En del av begge. Det holder, takk. Bare gå gjennom rettssalen der, for det skal skiftes. Aktoratet har da mulighet til å kalle opp et andre og siste vittne, om ønskelig. Vi ser han har gjort seg selv til hengen her. Ja, da kaller vi opp professor Ulrik Lisslupi, da. Ro i salen. Kan du forklare kort til rettssalen hva vi har her foran oss? Ja, her har vi et osmometer som måler da om hydreringsstatus til, i urin til idrettsutøvere, eller hvem som helst. Kan du kort forklare hvordan en test fungerer i praksis? Det måles ved at vi tar en liten dråpe urin oppi her, så sendes det et lys opp i apparatet som brytes av, i ulik grad, og jo mer dehydrert du er, jo mer brytes lyset, og du får da en verdi. Hva gjøres mellom for eksempel en tisseprøve 1 og en tisseprøve 2, hvis det er to forskjellige som skal testes? Nei, da må jo vedkommende som har testet og eventuelt strøket drikke vann, men det er for sent, fordi at du klarer ikke å få deg nok væske, få det inn i systemet gjennom nyrene og så videre, til at du blir hydrert i løpet av 20 minutters tid, da, som det snakker om her da. Hvis du har to forskjellige spillere som skal testes, hva gjør den som utfører prøven med apparatet mellom de to forskjellige tisseprøvene? Det er vasket som at den utstyres. Vil det da kunne oppstå en feilmargin med personens utførelse av test? Nei, det vil være helt marginalt, og da snakker vi kanskje sånn feilprosent på 1-2%. Og i denne saken så ble det gjennomført en test av Stefano Vecchia Arne i forkant av det tiltalte, hvor da Vecchia Arne leverer en tisseprøve med verdi på 21. Vil du da hevde at skulle da den personen som utfører tisseprøven være uheldig her da, og gjøre et eller annet feil, så vil jo i hvert fall aktoratet påstå at denne tisseprøven på 21 vil jo kunne komme tiltalte til gode? Helt riktig. Det vil tynne ut tiltaltets vrid. Ja. Takk! Takk! Forsvar? Ja, jeg har en liten fråga. For det første, om man ikke drikker vatten på morgonen eller dagen innan, så får man dårligt resultat, ikke sant? Ja. Om man dricker väldigt mycket vatten på morgonen och man har vittnen till det, så är det inte märkligt att 9.45 när man lämnar in kissprovet att det visar 0.87 och så fortsätter man dricka och en timme senare visar det 0.88. Men du startar för sent då. Du har... Nu kan det gå upp när jag har druckit 7, jag ska bara visa så alla får se i rätten. Mängden vätska i min kropp igår. Bara på morgonen, från 8 på morgonen. Och det gick upp. Det gick upp en, vad ska man säga? Från 0,87 till 0,88 på en timme. Hur kan det gå upp när man har druckit så mycket vatten? För det att jag har varit väldigt delig. Jag tror att jag gick och dagen upp. Ja. Och dagen för hade jag inte druckit någonting, hade 0,67. Ja, det kan jag inte svara på, men du må... Men det gick inte märkt. Vi har et rettssystem her som skal holde disiplin oppe, og som ikke minst skal gi en god sosial tur på slutten av året. Og hvis vi skal ha saker som dette, som er såpass dårlige fundert på bakgrunn av bevismaterialet, så er det bare egentlig en ting å gjøre, og det er å avvise saken som følge av at den påstanden er svært ubegrunnet. Takk. Takk. Jag har aldrig haft en streck i läggen i min karriär. Men sen jag började dricka mycket vatten, då fick jag en streck i läggen. Jag vill påstå att det ökar skaderisk om man dricker för mycket vatten. Och dessutom så vill ingen i laget ha detta kvar. Så jag föreslår att vi tar bort pisstestet
eller stänga av Evan Hovland från sitt jobb i 3 månader framåt. Tack mina vänner. Da sier vi takk til begge lag her. Retten skal trekke seg tilbake her i 55 sekunder. Yes. Diskuter. Snu rundt her. Etter å nøye gått igjennom referat fra begge partene her og fra alle vittnene, så vil vi komme en beslutning her. Først vil jeg si at selve denne prosessen med tissetester og sånn, det altså ikke den saken vi her for å diskutere i dag. Det en sak over våres lønnsnivå her. Retten må ta kun stilling til den saken som foreligger, og det feil eller ikke feil ved pisseapparat. Ingen tvil om at Hermolins har drukket rikelig med vann i går morges. Men det kan tyde på, etter ekspertvitneutsagn her, at det litt for sent. Vi finner altså ingen feil på måleapparat, heller kanskje en liten feil ved tidspunkt av inntaket av vann. Retten kommer derfor til at boten må betales i sin helhet, samt saksomkostninger på 500 kroner. Corruption!